Hei, jeg heter Randi Vallerhaug Frisvold. Jeg er en litt utradisjonell KrF-er. Jeg har jobbet på Vard Brattvåg her i 23 år. Jeg jobber som sveiser. Og så er jeg også politiker. Jeg har holdt på med politikk i 20 år, tipper jeg. 16 år i fylkespolitikken og enda lenger i kommunepolitikken. Nå er jeg tredje kandidat på stortingslista. Jeg er også tillitsvalgt her på Verft, og det har jeg vært omtrent hele tiden jeg jobber her. Jeg har vært ungdomstillitsvalgt, sekretær, kasserer, klubbleder og klubbnestleder. Og det er kjempespennende å jobbe med fagforeningsarbeid. KrF har jobbet veldig mye for, også for arbeiderne sine rettigheter. Og jeg synes det er utrolig viktig, kanskje mer enn noen gang i dag, å jobbe for arbeiderne sine rettigheter. Nå blir det mer og mer internasjonalisert. Og må ta hensyn til alle de arbeidsinnvandrere som kommer, og også lønns- og arbeidsforhold i Europa er med å påvirke det norske samfunnet. Og det er kjempeviktig å ta vare på rettighetene til de arbeiderne i Norge, enten de er norske eller utlendinger. Og det er også kjempeviktig å ta vare på ungdommene, at ungdommene velger et fagyrke og blir værende der. Vi skal ikke bare utdanne ungdommer, men vi må også gi dem et arbeid. Og så må vi gi noe med regelverket slik at det ikke blir billigere å leie inn enn å ansette fast. Å ansette folk fast er det som gir verdigrunnlag for et samfunn. Det gir skatteinntekter, og det gir trivsel, og det gjør også at folk bosetter seg i distriktet.